Jeg rakk akkurat Jan, den der andpusten. To minutter og 15 sekunder. Hvem kommer nå? Sigrid kommer! Ut av intet. Flere runder, ja, det tror jeg på. Men Kim, ett minutt igjen å løpe. Så du leder an, Truls. Tar en lederrolle i dag. 3 minutter og 15, så da er det 45 sekunder da. Hvem er det som er bak deg, Antine? Hvem er han? Oi, kom igjen, Johan, igjen. Han rekker noen runder. Han. Ja. Mange sterke bein etter den dagsmarsjen for en snøuke siden. Altså. Det var han der igjen, jeg skal se. Ja, Øystein Øyvind var det. Øyvind her, Øyvind. Kommer Antine og Øyvind og Anne-Elisabeth på 2 minutter og 10 sekunder. Posisjon. Jeg er spent på om jeg skal rykke fremover der. Nå er det akkurat 3 minutter. Ja. Her er Evin, Jacqueline og Bjørn. Her er litt nedoverbakke. Den kommer nå. Skal vi se. Der! Okay. Ja, Lars, hvem kommer nå? Der! Og Anne. Og hvem kommer nå? Oi, det var mange! Hva ser Fredrik det høyeste punktet i løpet? Akkurat der. Og hva er det høyeste punktet i løpet? 26 meter over havet. Det høyeste punktet der, Even. 26 meter over havet. 2,50! Det kommer en løper i gult. Nemlig. Her kommer Lars. Han gikk også marsjen på sist søndag. Her er Gunnar og Kim igjen. Nå har vi benyttet oss av drone den gangen her. Henrik er på halen fortsatt. Det er godt gjort. Kommer David. Han er meget rask hvis han vil det. Og så er Trond. Dorte føler seg tung. Det må gjøre noe med. Må ikke føle deg tung. Spretten, lett på foten. Løper som en gaselle. Kom oftere. Øve mer. Nå gjelder det å kose seg på de siste 2 minuttene. Det er det siste draget. Og nå er vi lov å leke litt. Nå er det passering det øverste punktet på 26 meter over havet. Man kjenner den tynne lufta helt her oppe. Jeg er ikke enig, Fredrik. Her oppe er det tynn luft. 26 meter over havet. Og i tillegg er Fredrik ganske høy, så det blir ganske tynn luft der oppe. Henrik prøver å distansere Trond. Det er aldri lett. Det har ikke jeg klart enda. Han ligger og lurer bak Henrik der. Kontrollerer. Og David, han har jo en turbo. Det vet vi alle. Kom igjen, rykke fra Kim på den siste. 5 sekunder. På høyden, for han står på nøyaktig 26 meter over havet. Det er bra timing, Gunnar. Der er han, Tine. Som alltid er det. Her er denne mannen her. Ja, bra. Jo, jeg. Håper jeg leser disse vilkårene. Gjør du feil, så sier du nei, det gjør jeg ikke, sier du. Og så får du den her inn. Du gjør en øvelse feil et helt år. Du kommer ikke av flekken, tror jeg. Bedt å få det aller beste. Premium. Jeg tar to i en. Hun har vært med litt mer enn deg, vel?
Whoa!